Nå blir det flere magiske øyeblikk på Disney Junior. Hvilken Miles fra morgendagen dings skal vi sjekke ut i dag? Exoflex, robotdrakten. Den er helt galaktisk, men også vanskelig å få teken på. Og supernyttig til å redde familien din når de sitter fast under en svær stein. Kan like godt droppe kvantomaten, Miles. Her trenger vi noe større. Mye større. Mener du? Det stemmer. Exoflexen. Men jeg har ikke fullført treningen ennå. Jeg har fortsatt ikke kalistoflyten. Da passer det perfekt å finne den nå. Du er nødt til å skynde deg, Miles. Når det er måneskjelv, kommer det som regel etterskjelv også. Fort deg, Miles! Vi må redde familien vår, Matt. Flyt eller ikke flyt. Akkurat som pappa sa. Jeg begynner å få teken på dette nå. Jeg tror vi tok en snarvei. Kom igjen, Max. Nå henter vi familien vår. Det er et etterskjell. Nei! Takk for holosholdet, kompis. Men vi kan ikke bli her. Det må finnes en enklere måte å gjøre dette på. Max, du er et robogeni. Dette er en ekstremutgave av kvantumspark. Da sparker vi i vei. Miles, kan du prøve å flytte de steinene for oss? Astronaut! Steinbra, kamerat! Miles! Så glad vi er for å se deg. Meg eller Exoflexen? Begge. Astronomisk innsats, venn. Jeg visste du kunne klare det. Så hent den roveren, og så stikker vi. Når du må rydde unna og trenger muskelkraft, finnes det ikke maken til kraften i den fete Exoflex. Bli med videre for flere magiske øyeblikk med Miles fra morgendagen på Disney Junior.